har jag hört. Det blåser hatter og høy. Det vil si 13-14 sekundmeter. Og det bikkjekaldt. Planen var å dra til verdens ende i dag på Vigsund treff, men sånn været nå, så tror jeg nok vi blir her i havna. Men Vigsund-venner som skulle på samme treff viste seg atskillig tøffere enn oss. De hadde en plan å la seg ut i kjølvannet av Color Line. På denne filmsnutten ser dere han dukker opp nederst til venstre bildekant. Det skal sies at de valgte det absolutt verste tidspunktet på dagen. Storm.no meldte om 11-16 sekundmeter når de dro. Vi hadde radiokontakt via VHF på veien nedover, og de fortalte at alt sto vel til ombord, selv om de nok var spent på om det var noe helt igjen i skapet når de kom fram. God tur videre. Have joy.